Hola amigos, i dag er det maraton i Merida, og været holder vel til det. Det kom til skyer, men jeg tror det blir en ganske fin dag ute ved dagen. Det er jo tidlig på morgenen ennå, så jeg tror nok solen klarer å få vekk disse skyene. Uansett så tror jeg ikke at været er for dårlig til maraton. Det pleier jo å være tradisjonelt regn på maraton i Merida, så i forhold til normalen, så er jo dette bra. Du får ha en bra dag, du også.